30 dager på tur, Siv. Hva har vært best med turen, synes du? Det beste med turen er alle opplevelsene vi i gruppa har opplevd sammen. Og det verste har kanskje vært de siste dagene. For at vi har liksom et mål vi skal nå, og når det nærmer seg så vil man liksom komme frem fortest mulig, tror jeg. Så har jeg likt regn, og jeg synes det gjør noe med stemningen når det er litt dårlig vær. Men det finnes ikke dårlig vær, bare dårlig klær. Ja, hva var det neste? Hva har du lært på turen? Hva har du med deg kunnskap? Det viktigste jeg har lært er å forholde meg til andre mennesker med andre funksjonsnedsettelser. Det har vært både kjempevanskelig og lett til tider. Har du lært noe villmarkstriks? Ja, jeg har blitt kjempeflink satt opp på labo. Så har Kjell lært meg å tenne bål. Og så... Vi har lært kjempe mye. Så jeg klarer meg fint i skogen alene nå. Hva har du savnet mest underveis? Det jeg savnet mest er... mine søsken og vennene mine. Og selvfølgelig dusj og do. Do, egentlig. Ja, skjønner du. Er jeg ferdig nå?